Og vi får at hittet lika som hver en lote for seg. Hva det her da? God sier vi Moses og i Mosebok 25, 4, det sørste versen her, han sier vi igjen, «Sutt nu til at du gjørst alt etter myndene og i vurst her vær av fjallet». Altså, sørg for at du gjørst alt akkurat som jeg sier det vitt. Ikke ferdig at hette er vel cool hvis jeg der hjørnet her ble avrundet et eller om hette her var også annet enn hitt og også så da. God til sånn. Det kan jeg sitte kåper inn her. Nei, sørg for at du gjørst alt. Og tar han vel livor av bytja, så stender hette at Moses hei gjørst alt akkurat så som han fikk bo om å gjøre det. Nu hadde forvent at til det som Peter hei i morgen om årgods og myndleggene i årgods, ikke om det som skriver stender og så videre, ja. Hetta var det som god lei og i halvgedomen. Sørg nå fire at du gjørst akkurat som jeg ser det vitt. Ikke lett at seg, ikke takka fra, ikke spyr om det gjør mening eller noen annen mening gjøver. Så det vil jeg hava det. Hva det heter alt så, man sier, en mynd av, hva det heter sier vi åkne i det, og det det imenska meningar om, hetta halvgedomeren, templene som var vi offringen og alt det her forskjellige, og så som det skulle skifta breien ut, og sørge fyrir, alt lustig her, og så videre. Hetta en mynd av hvordan og i godstjenesten eier fra fram i det, ikke hetta vi det var sunnesbreia både Josastegga, men hetta tjenester som etla hetta himmelen og hinnerja hjørne. Det er imenska meningar om etter hva du i god drøyna forteller oss. Og det som jeg har sett og lyset her onker fravik eller imenska meningar, men meirla minne alt nok sting lyka vel. Det samfunnet om alt at det Kristus, til pura sikkert, imenska mindre av Kristus, det det stinter ordentlig fitt mitt landa, så det opp seg da, så det alt der, brenner for alt der, vatten i lade, synesbreia både Josasteggen, røydes i alt der i Ørsken, ja. Tenk denne mynd etter sned. Så du krossen, så du Golgata. Veveren til goda. Jeg har alltid en vøkere mynd. Det synes cheesy kanskje, men nå skal gå og lukka vel. Tui, hetta var god som til menneska. Eitt som vi kan legge mest leisning her. Halvdom gods. Her er ikke vinter. Og her var 4, at her kom ikke solarjås inn. Det er pura sikkert. Vi er sånn her skinnenon og sånn her lointeppen og så var her. Her kom ikke solarjås inn. Her var en lampa inne. Og hon skulle ensamhet kasta ljós iver halvdommen og gudstjenestene. Og det som jeg får si nå, i imiska tider, jeg har alltid rett, men eisen jeg synes det av hvordan jeg tolkes i imisk tingene. Og jeg halde sjálfur at lutner for seg vysa for Kristus ønsken evig til, imiska syr av Kristus. Peter leste nemlig eisen hett opp morgon, at god til menkan og menkan hatt tala til menneska. Middel annavisning her. Og da viste eisene for god atlar og godstjenestene. Og det det vi prestar, det var bare levittar. Vi tar stod jeg kom inn alt det her, men det var bare levitterne som slapp jeg gjøre tjenest her inne. Det var at Jota og at Naftali og alt det der. Det slapp ikke inn her.
boy, slutt, altså her var ikke chanser. Det var bare leviat. Og vi slapp inn at jeg tjenestgjere, som slapp av å være prester. Og bare prestene slapp jeg å tjenest i tempel i Helgstad. Ingen annar. Nå vi prester. Altså, det sier vi, så sier de, og er frelst av nøye gods, bøtten gods, de prester gods. Og jeg halte, og jeg samført om det, at det bæra prester, og jeg sleppa, og jeg eier at sleppa at gjøre tjenest i helgedom gods. Du ikke frelster, og ikke gjør det her inne. Du ikke frelster, og ikke gjør det i samkom gods. Onka tjenest. Slå at tjena til min mening, så talt jeg det. Så videre det hver jeg det, ta jeg hos om halvdommen, men halvdommen forteller dere alltid jeg hvordan i samkomma mittel anna godstjena som eier skipa seg det. Paulus sier mittel anna, han gjør seg vittnesbord hette, at jeg tar ikke gode, at han råkner i mitt tryggvann og setter meg i tjenest. Jeg tar ikke god, at han råkner i mitt tryggvann og setter meg i tjenest. Ikke at han setter meg i tjenest i vogn om at det får bli tryggver. Hestene var framme for vognen. Vognen får ikke fram om. Det hendte vi først i åkken. Men at han råkner med tryggvann og så ble vi sett i tjenest. Jeg var av at levi, jeg ble prester. Jeg frelst av nøye gods, jeg prester og gjør tjenest. Ikke frelst, ikke frelster. Kanskje ikke slipper sin i halvdom. Onke kom til god. Det var jeg så en kort, for noen vik siden kort, jeg så en artikkel av Facebook, og vantrykvande kunne jeg ha samfunnet ved god. Det var ymska meninger om det. Jeg halte ikke. Mitt landa ut fra tabernaklen. Du måste være prester, for jeg slipper inn i halvdommen. Du måste være kommet for å bo i altare og vattnuladet, og her for jeg slipper inn for god. Er du ikke det, så er du avskår, så er du utenfor tilhalt, så er du her ute i ångstad. Ta i god fortelle Moses om seg her om tabernaklet, så begynner han vis her, og arbeids jo etter til okko. Han begynner vi ørstene. Ta i det første gang, cirka så fyrir at ørstene er så stor, og så høy, og alt det, så tog det tilfære noen, så arbeider han jo etter. Ta i Moses fyller god, så får han da vi. Interessant, da. Det er helt ordentlig interessant sånt. Offringene har reisende, vi 3 Mosebok. God byrjar vi brenne i offren. Brenne i offren skal være såleis og såleis og såleis. Det er faktisk her. Og ta i menneska fyller god, så byrjar det vi skyldoffren. Og så syndoffren. Derfor er vi måsatt. Og her er noen leibeiningar til okkon middelan hekta, hvordan det er ikke en sjálfylgja at vi kunne ha samfunnet ved god. God kom til okkon og gjøkne Jesus Kristus. Nå, for å begynne visen her, jeg halte vi begynner bare visen her, vi færre og gjøkne det her. Og i mynda vi okkon ein Israela, en jøta, som har gjørst et eller annet, som han ikke burde ha gjørst. Og nå får han offra. Så han fevis hunde vekkre, leiande, og kommer til Pors. Han må ha møtt av en prest. Og Israelen sier til at offret her, fire, som løser til som båt fire, til som er noe av det har gjørst. Hva gjør presteren? Hikker etter mannen, 1,45 meter.
3 kilo, gott BMI og jo, at her akkurat eller hukt jeg pressen etter lampen. Lampe, ikke beinbrot, her godt, pressen hukt i lampen. Og lampen var godt, så sier han, fint, dette tegger vi. Og mer enn for oss det. Offeret var godt ikke. Så det er mynden av Kristus i alle veien. Da Johannes sier, hikk lampgods. Om Israelen var løytel og tjukker, eller store og flotte, var fullkomlig å lykke mye. Det var lampe i alt å si. Offeret i alt å si. Offeret ble godtidje, ble lagt av brennjoffer alt der. Hetta var gjørst av akasievie og kåpar. Og kåpar tåsar om dom, om straff. Hetta Golgata. Det stender at eldren og høysten altaren her, han måtte ångan til sløkna. Han måtte alltid være eldre og altaren. Eldre og steg opp til god, så kunne god hitja nyer og sutja at han var eldre og altaren. Og her ble det offra. Det var 4-kant altar. Og dette var den største loteren som var av øtlesny. Dette var nektan størst. Og at det her færre vi at hoksa om at det her skapan av motveis halvdom, noen kan ta større tøytning og si at halvdom nekk mer kapitler, nekk mer plass i skriften, så ok, han mer tøytning enn hit. Her som loteren var nektan størst. Det var her og i bøtt ble, og her det ble gjørs båt for sint av falskene. Her offra av deg til god. Mynta Golgata. Hver ui eldre enn ångane måtte slakna. Ta i tablet jeg hei var til rensan, eller just båt for sintene her. Som sagt, dette var akasievier og kåpar. Det var Kristus som menneske, og så tog domen opp av seg. Så for han var gjøre, vi er utenfor halvdom stadvek. Skal presteren, nå har han vært her og offra, skiten og tviten, og vantaleer, luktar. For å vite at skal du inn i halvdommen, så måste du vaska der først. Og her kommer til vattnøylet. Det var vattnøylet. Det var just av speklo med landa. Så var vattnøy, og så her kom presteren, hikker ned i, og sier det, jeg skiten. Speklo. Det sendte at kvinnerne kom ved speklo til vattnøylet. Og så hikker han ui her, og sier det, jeg skiten, og så vaskar han seg. Presteren, og tar han hver regner. Nå får han inn, og så han halvt om. Det stender hetta om presten, hvis han var skiten, han får inn her, så døy han. Så alvorlig var det. Hvis han får skiten inn i halvt om, så døy han. Så vasker han seg først. Kanskje en av de beste, jeg halte at en av de beste løsningen av hæsen i Nødja Testamentet Johannes kapittel 13. Det det som vi vanlig kallar for fotatvotteren. Og her leser vi Jesus lærer deg noen tøyende lærdommer, eller læresetninger om hetta vaskasar. Der kom det til det seneste kveldmåltøyene, sitter rundt om bord her, så leser vi dette at Jesus reiser seg opp, teker ei klei i fyrir seg, og fra vaska lærersveinen om fødserne. Peter blir ytler. Eller så leis, du skal ikke vaske åkken om fødserne. Hallo? Ja. Og så sier Jesus dette at vaskje der ikke, så hører du ikke lot sammen vimmar. Og hvis du ikke vasker der fødserne, så har vi ikke samfunnet. Så sier Peter, oi, ja, men så skal jeg vaske med fullkomlig.
Vaska meg høtt og nyra fødsnar. Og så sier Jesus hetta. Vi leser fra vers 8 her, takk at vi Peter sier vi han aldri atlar avur skal du vaska meg fødsnar. Jesus svarer jo honom, vaske der ikke, hev du ikke lot sammen ved meg. Vers 9. Ta sier som Peter vi han Herre, ikke bare som fødsnar, men om hendurnar og høtte vi. Jesus svarer i honom, han og bia hver honom nøydes best av vaska seg fødsnar, til han reiner, atler som han og tid reiner. To ikke atler. Til å si at Peter, da Jesus sier vi han av vaske der ikke, så er det ikke lot sammen ved meg, vaska meg så atler som Jesus sier, to reiner. Jeg skal bare vaske der fødsnar. Du er kommet utanfra fra, da vi djinker at vi så skit. Da vaske der fødsnar, du reiner. Du vaske brus fyrir kvöld. Til det regn tog ikke atler. Det Jesus sier vi igjen. Peter, du hever vært vi brenner jo for alt her. Du prøver ikke for atter her til. La meg vaska der om fødsnar. Annars heter det ikke lot sammen med meg. Hva hendte vi presten hun, da han får inn her skiten? Han døg. Petrus, Jesus sier vi Petrus, vask jeg der ikke. Ikke her oppe. Du hever vært til reiner. Du hever vært her, Petrus. Vask jeg der ikke. Og føttene så heter det ikke lot sammen med meg. Tøytningene til Johannes 13 og tenker det i tabernaklet hetta at han i frelster han vaskaver, han reiner, alle som han og prøver seg ikke å vaskast atter. Ein av frelster, alltid frelster, ønsken evig om til han. Men, gjør vi tjeneste i helgedommen, ikke det gjør tjeneste i helgedommen, ikke vi samfunnet av Jesus, så må vi vaske oss dagliga i vatten og i laten. Så må vi lata Jesus vaske oss og føttene dagliga. Annars har vi ikke lot sammen vi honom. Kan det leva som vi vil? Og gjøre tjeneste i helgedommen. Tabernaklet sier nei, presten døy, hvis jeg var skitt. Ikke nei. Det er ikke spørning om gonger hesfer, prøv etter morgen. Skiten den her så døy han. Og vi skiten, vi dalkaie av heimen hon, av ødlenhetsnes handen som ligger og rekst her, så døy samfellet vi god, om det ikke vaske okkon, dagliga. Ikke alt så vi rein, men om fødrenar, og almindelig av økere mynd av Johannes 13, hvordan ui tid reiner, alle som det men løpenslig var vasket av fødrenar, annars har du ikke lot sammen med meg, Peter. Måtte vi tidse det til åkken, og måtte jeg eis vi en bøyplan her utrolig interessant hvordan hun går sammen. Det som hender i Johannes 13 en vøker frasagt om Jesus og 12 lærersveinar inn i en rom i en påskalampe. Her en 4 kapitlar som tås om at her en grundare i underreson. Kvui, og tog halvdig med landa at tabernaklet skal skilja seg eisen kvossi som prester gjør tjenas i helgdommen utle i samkomne, og kvossi godstjenas han eier fra fram. Da det kommer inn her, som sagt, her det almyndelige vekkors inne. 8-4 var brunt ovensran, kjeilet. Her var ikke vinter. Her var ikke jås inn i helgdommen utanfra. Ikke jås ut fra heimen, om man kan si at det så leis. Her var ett jås inne, og det var jåsastekket som god har sagt til Moses, så leis skal du gjøre jåsastekket, og vi skal lyse inn i helgdommen. Og vi kan spyrre oss selv,
i halvdjent om godset det, i templet godset det som to som samkom hans herre. Hva ljós skal lyse her inne. Jesus sier ljós heimsins. Åttan Iva, til som Josefstagen mynd av, han var rent god, Josefstagen. Ljós heimsins. Men samstundes, som lærer Bibelboken eisen hetta, at årtøyt ljós av leimøyne, fotomøyne likt. Og Gud sier tid ljós, til skulle lysa, og ikke tenker ljós sett under kjeppmal. Flere imenskar lysningar av ljósen, men vi samkom Guds trygg vi hetta at vi har ikke løyve til at heka a skjera et håla her, et vinde, og leta ljós utanfra lyse inn og sia hetta at hetta så omoderna. Vi vita meir ytla at esterländska religioner ytla USA, for i Vestrum ytla at hitt og hatta, ytla hæsen. Vi hava bara løyve til at hava eitt ljós og helgedomnum. Og vi tar ikke løyve sér og håla tætje og lova nokon nøren ljós inn. Tydninga mykje lærdommer alt. Prestan ein oppgave av presten, det var å sørge for at det var alltid olja av lampene. Det skulle fylle olja. Og oljan en vøkemynd av hele andan. Og her sender enda ui til god tås av oss om hvordan oljan skulle blandast. Så snakka hæson, så snakka hinon, så snakka hæson. Og ikke komma atter her. Ikke komma vi nøkron som to heldig vil ha bedre Moses. Så skal oljan som lyser i hæsen Josefstagan være. God var overmyndelig spesifikker. Og han sier eisne, da vi kommer ut litt her, at eldre som du sitter bruker til å sitte elda vi, han skal komme fra hæsen her altaren. Vi leser om nekrar, kom vi fremmand og elte. Vi hadde vært her ute, kynta på all, og atlas var her inn, jeg sitter elda. Da kom vi fremmand og elte, til tabernakli, atlas var inn, og god øtte der. Nå er ikke forefyrig at jeg sier ut i detaljer og spesifikt og sier at 100% av hatta, eldren 100% hatta. Det betyr hatta. Det ikke forefyrig. Men da sier man sånn at god gonger og metal jo høgt på i hva det for ljós og lyser Josefstagan. At om han skal kjenne svitta, om han skal signa det, så var det viktig at oljan var akkurat blanda såleis som han sier skulle blandast, og at eldren kom herfra som han sier at han skulle komme fra. God gikk høgt og pøyta. Og måtte vi ødle for oss, så lenge så vidt kommet, vi samt om hetta og lagt oss etter at og i tjeneste var i tabernaklen og i halvgedommen som prester gods så ferdig etter elde og etter olje her som han sier faen og så som han skal være. Så jeg har ikke løyve til at for her ut etter tilfære etter at tjena seg her inne vi. God tjekk om etter høgt og pøyta. Folk døy så floer om de atlas er brøyda da. Eit ljós i helgedommen og ikke vinte. Og sjåvande ljós heimses i Jesus. Anna som prestan gjør det, det var at det høtte sånne særlige saksar. Det var klippa veitjen vi. Og i ljósen det var tjej lampene, men det var en kjelta, så gikk det ut pennaballan i lampene, ja? Eller det den sedan her, den tjejarmen i Josefstagan.
Og så klippte der, mitt annat skulle der klippa veiken. Det var en oppgave som det hette. Träda för att låsa och för att bliva för avfantalir äldre eller så framöjsner så skulle det klippa veiken så där så att Jose luste pent. Och atter hatta ta viser och atter och så tydningar mycket det hette att vi och jag kan egna löve och i samkommen Guds lägga och efter hetta att klippa veikaner, at Jose så lyser, vi reipa og når vi neser at samkomman og i midtbøynen. Og her flere samkommer i midtbøynen. Men dette samkomman og i midtbøynen. Jo, det var allegren og avvis av aper til at for at jeg vil syrja fyrir jeg fylla olje og ratta olje og vi har så stekar. Ja, vi gengar rundt, vi veit noen och vi 16 och klippa veikarna så där så Jose lyser pent och gott. Det vill samkomman och med bøynuna, men det var uppgåva av prästen. Her ivre, man kom inn på høyre side, her var det bor. Det var eisen gjørst av akasjevie og av gudle, klatt ved gudle. Og her skulle 12 brei litt, synesbrei, kallar jeg det. Og disse breine skulle skiftas ena for en vikna. Skulle breine skiftas i nutsbrei, så skulle prestene eta til her gamle breine, eller ser så var ena vike gammal. Så skulle prestene eta til. Og da stender om disse breine at de skulle alltid lytja her for i asjon mun. Alt. Det sier gode Moses. Og da det var gommel, skulle det skiftast. Nutsbrei, 12 brei, omboende til 12 atnar i Israel, skulle alltid lytje her, for asjon mine sier god. Jesus sier om seg selv at jeg brei løfsins. Og til 8 Iva, eisne tøtninger av hæsson, Jesus sier, jeg svinnesbrei. Jeg mynden av sånn her, men samtidig så lå 12 brei her, omboende alle falskene i Israel som bor rundt her. Og det skulle alltid lytte her for asjon mine så, og jeg ikke gløyme deg. Eller gløyme tikkun. Atter og amyntliga vekkost, hvor så god. Jeg nesten sier Øystein strengleika, han gikk så høgt opp i at det var reine prestander og alt det der kom inn her, men så er ikke gløyme dykkun. Her lov deg som en konstant anmenning til god om at vi tøyne og tog okkara. Vekkost. Og framfor forhengje her stod et løyt i altar. Og her skulle presta her atter akasjevir og gull. Og her skulle prestane brenna røykelse. For god, her gikk der inn morgen og kvöld. Vi eldte fra hæsen altaren og brente røykelse. Og hese røykelse som det brente, atter her gong god ekle høgt opp i at det skulle være ratta blanding. Det var 4 evner vi skulle blanda saman til det ratta røykelse så det at det gav gåan enka for god. Og han atter her, vi tava ein firebyar i himmelig idé, Jesus Kristus, som sitter ved høyre hånd Guds, og byr for jokken, alltid. Gåe enge for god lustar. Men samstundes så minner det okkona og i okkara tjeneste her nere at vi det og dagliga bæra fram okkara bøner framfor god. I halt heter nok stått liksom bli oppa Salm 4. Men damer etter for nok så vel det her. Salm 4, tjena så har den kvöldbøn bankramata. Vers 8, her sier salmisteren, David,
at to hev givet meg glede og hjärsta, større enn tarra ta i kodden og vuntarra i iveflå. Og i frie ledges det, og sånne vi da samme til to herre led med byggvat sikt for meg sjølvan. Hette ein kvöldbøn og i dag vi bier, og han Alexia sova, og i frie ledges det og sånne. Han takkar god. At to giver meg en glede som større enn tarra som heva nok av ødel. Det kvöldbøn, han takkar god. Så lekker hans. Vitande at i kvile trykker. Nå vaknar han i kapittel 5, og nå ikke det over. Salm 5, vend øyran til åremoen i herre, akta etter soffemoinen. Lui av neiarob mot, kongemoen og godmoen, til tøyn bie, herre og morgnen, høyre til rødmoina, og morgnen lett ikke mal med framfyr til å boie, og så videre. Hette en sånn det minster her. Jeg halte at det nok stod til minster, at om kvöldet så takkar han, leggst glaver, vitande i håndgods. Leggst trykkel. Det kan være 48,8 meter om sekund i norrlandskar. Jeg leggst trykkel her, god. Takk. Og morgenen hivveien, så leggst han, og nå skal god svør meg hava det, og nå vent øyran til min høy soffmoine, jeg bier til god. Vent øyran til min. Lorst etter meg, hør hva det sier. Jeg tykker at David hei ein, jeg tykker ikke David hei stress. Så han dutt i hatta er at letja seg om kvöldet, takka gode, og sovna. Det er ikke kvöldet at han leip av god og sier djev og sykna og hjelp og etos hers og alt det. Nei, det gjør han om morgenen, så han atlan dagen er at oppleva er god sværa i, og så kvöldet så leis han og god takk for det, vi høyrast om orgen og æren. Og da kunne vi gjøre at vi har røydelskjaltar inn i helgedomnen, hva vi som prester har ekong til, atla døgna. Og god hjelp har brukt dette, har brent røydelskjaltar for god, god til å gå an enka. Så det her forhenge her, og alt det der som vi snakker om her, takk meg ikke ut i, men jeg mener til at det er bare forhenge og nøyestålen, det er ikke låtje og arskene som Bibelen beinast utlegger for og heter det som heter betyr. Hebreerbrevet forteller dere at forhenge til mynd av holdgods, hold til Kristus her. Det er hold Kristus her forhenge. Og da Jesus døye, så vidar vi jo hetta at forhenge skrattnei, ur erva lykane i nekra. Og nu var det fri egongt inntil god. Adam, han var ensamall. Og god sier, jeg får gjøre denne hjelp, og Adam sovnaie, og ut av skyene mynda jeg god honom, mynda god kvinnena. Setten i Adam, her sender dette at han måtte dodja, for jeg vinna seg en av broer. Vekra mynter atter, med forhenge skrattnei, og eller høyre veldig ofte av evangeliske møtene, nå er forhenge skrattene, nå kunne ødel komme fram for god. Og tror jeg man sier, her er god her inne, ja. Og jeg vet ikke mer samt vi er sånn her. Nå får jeg at man sier, jeg fantaserer litt sintel. Nå får jeg hokse om at her tabernaklet å snakke om nå. Heter det aller hellige, så hører det heilige. Her kom Israelin som er i synta. Offra, prestan gjør det tjena seg inne. Bæra prestan og ønsken annar. Her blir stekka i det her. Ja, forhengen om prestans. Levitans. Nu skrattna forhenge.
Hvor det som nu slipper inn til det aller hellige? Det bare høvespressen som har slapp ena fra Mare som slapp inn her. Hvor fikk nu daglig avgång til god? Alltid. Det var prestene som gjør det tjeneste her inne, og i det heilige. Det var ikke her som levde her ut. For de så stadigvæk bare brunt sjåkumskinn. Det hadde ikke anes for jeg forhånd ikke var strattene, og avgången var fri, inntil god. Det var bare levittaner, og gjør det tjeneste i tempelen, og i halvdommen, så så vi til at forhånd ikke var strattene, og at vi slipper inntil god nu alltid. Og til atter her, jeg har til samføringene, altså at det så, vitande hetta at orsaka av Golgata krosset, nå kunne øll bliva frelst, ikke det som vi sier. Men øll har ikke avgang framfor god i det. Det simpelthen utestånd. Hvor tog det fortjendar. Det har ikke finnet fri vid god. Men vi som bøtten hansara, som prestar, har avgang framfor hin livande god, alltid. Til eina og kvarja tog. Men det er ikke at det er sånn praktisk tøytning til daglig, det er ikke så det meint, men alvaren og i året gods, heilag hansara, og ta framutja rett vid her vid det, at vi slipper framfor god, til ikke alt som her ta framutja rett. Til det har simpelthen ikke vært vi alt der, i Golgata. Så er det sørste, så vet jeg fungen døra, til Ørsten, og her var det at høvespresteren får inn ena for år. Simpelthen at gjøre båt for synte folksens. Sette blåa, og det forskjellige. Ena for år, det var det hele. Annars var det lukka her. Simpelthen. Hetta var en lydel kasse, at det er gjørt av akasivie, menneska, hava klatter innan og utan av gull. Det er helt utrolig som du holder hånden kommer. Og at det er Kristus, som menneska, 100% menneska, han ble født i hendan heim, som to er, men 100% god. Han var klatter innan og utan vid gull. Det var loka, og det var bæra gull. Det var ikke akasje vil legge, det var bæra gull, så var lagt om han av. Det var låtja kassan. Det sendte dette, han ble kallet for nøye stoler. Det var låtja, var en nøye stoler. Det er så underlig pussedår, men sånn er det, en nøye stoler. Og Rombrev 3 forteller dere at nøye stoleren er Kristus, som god har sett som nøye stol. Hva vil det si? Hvor har det her? Hatt Ørsten, ser fra syn, ja. Her la en staver, en pinner, en staver. Og her lå, altså her på var steintallene her, det tog ikke bøyene. Og her lå en krukka, ved manna. Det var det som la ui her, og om man var her, var nøye stolt. Simpelthen. Bæra god. Og her var så enklander, her var tvær kropar her, som hukte mot kvarnøren, og god var her. Her skulle god komma av fond i høysprest, Moses. Her var høysprest, årsaga. Ta god, det var Kristus her, da. Loven la i her. Kristus oppfyllt loven. 100%. To er av bråten, 100%. Mannaie, det var oppraster og sint mot det gode. Og så staver Arons og myntar som bär blomer, og vi visste at det var bare en høvespester som var godkjent av god. Det var Aron. Når det vil være høvespester, og god sier nei, det er døy. Bare en.
Det er god tykker, det er sånn at det er enda, sånn at lenger hetta, ja, hette vi god, sender Rambran hatt i Kristus. Nei, stålen låt her, hatt i Kristus, han forteller oss det. At det er god hykker nir av lovene og opprester og synd. Som to er, det er vit. Da ser han Kristus. Rent gull. Det er ikke tvattl opp jo i en økro som helst vi synd og brudslighet. Vi ligger inn i her, inn i Kristus. Og vi kunna, vi opplittar panne og brattar brinke, syndja til sarstai med, men sån tøyn godsarst to, med sarst og eina latna noi, hans kvita rattfiskru, og til sås mi utan han, ei vogn vær fire mer, jeg stod ei herre bestein det, ein tøyma fyrir her, men oi honon, så har vi mot og dyrve, og frie ekongt framfor en livande god. Og ta takka deg fyrir feir. Hvis av vøkre mynter du giv jokkon, der så torskiltar og flødjastligar. Hjelp okon gå og god og i stytla her så vi så lengst vi kommer at bruka sin tøy år tøynon. Og åpna deg fyrir jokkon feir, gjerra dorst og hjelp okon som til sier okon som er gjerra årsens. Og livet etter hæson, hjelp okon god at vaska okon og två okon dagliga i året tøynon. At jeg tjenast for her vi gåar samvisko. Og takk for henne framudja ratt. Vi teva jeg kunna gjøre tjenast i halvdom tøynon. Og gjev okna sutja Kristus som han og åpna ei okkara, og måtte han være vekker og luita gå og feir. Takka for deg inn og lett okna tøynar hender, og så vi narskast endan hesten arnon, og standa godt nu til en nytt. Måtte det være et år som for to signar okkon og vi vil til signing for i andre feir. Da ber vi om og takka for alt i tøynen heilige navnet. Amen.